Ronny Deila, det endte med 3-1-tap. Hvordan opplevdes det? Nei, jeg synes vi var veldig uheldige til å begynne. Vi fikk to tidlige mål mot oss. Litt uheldig, selvfølgelig også udyktig, men, og det preger kampen veldig. Vi synes gutta jobber steinhardt, men vi, jeg synes vi tar på det bedre laget i dag. Hvorfor blir det sånn? Fordi at vi har slitet litt for mye nå med en del småskader og ikke minst sykdom, og da har vi en veldig tynn tropp, men så jeg følte vi møtte et lag da, som var i medgang og som er gode, og vi prøvde å stå opp for det, men vi var rett og slett ikke gode nok i dag. Merker man at man har mange unge gutter nå i en tøff periode i tippeligaen? Det gjør det, selvfølgelig det, for nå er det kamp hver tre dag, og det krever sitt rutine å få med det her, så vi må slikke såra nå, så får vi være klar igjen til å få trent godt nå og bli freske frem til helgen igjen. Hvordan synes du Lillestrøm fremstår i dag? Nei, de ser sterke ut, veldig gode ut.